母亲现在仍然是在我的生活中其实扮演了比较重要的角色，没有她的话，我也不可能就是付出太多的在我的那个工作和事业上。Min mor har nok ikke sagt så veldig mye sånn uttalt om hva hun stolt av med meg, men jeg har jo merket det på mange vis. Jeg tror at hun stolt av at jeg litt sånn handy dame. Cuando me separé, siempre pensé y siempre pensamos que nuestra historia va a ser un poco diferente a la de nuestros padres. Y justamente lo que más evitamos es muchas veces lo que vivimos. Así que fue difícil venir de un hogar de padres separados y que Juan creciera en un hogar de padres separados. Yo creo que desde el momento en que el papá para mí fue un poco difícil. Para nosotras dos. My experience is similar to my grandmother on both my mother and father's side because they also had children young. My life is very much similar to my mother's life in terms of motherhood. This is very much different from my grandparents' generation. In my family, my parents were the first generation who went to the university. 亲来说的话，她是一个典型的，在她的那个时代是一个典型的职业女性，所以我从小是被我的外祖母带大的，会让我们引以为傲的一个事业在那儿，所以我觉得在这一点上我们俩是相同的。但是跟我祖母、外祖母那一代付出的就不一样了。我的那个外祖母和祖母是以孩子为中心、家庭为中心的，而我跟我母亲来讲的话，慢慢的我们是以，就是也是在尽力的做好一个家庭和事业的平衡吧。在这一点上，我跟她是跟我的母亲是一致的。Min situasjon nå i 2011 nok ganske forskjellig fra både fra min mor og hvert fall fra min bestemor. Hverdagen vår veldig annerledes. Men også min mor, hun var jo for eksempel ikke yrkesaktiv når jeg var liten. Jeg vokste opp på en bondegård, og der var det vanlig at mødrene var hjemme og jobbet på gården og sammen med far. Jeg husker at jeg kom til å reise med meg, og så var det en veldig bra sted. Jeg visste at jeg kunne bli bare en fagjør. Jeg hadde en råk med min motor, og så var det en sarakosein. Jeg visste at jeg kunne سایتی شم یا این میگه پا جنگ نشه مثلا در وزیفه باشم خبر شم که در یک زمین سمت خیخانه انفجار شده یا موتر تصادف کرده یا این تو گفه باز بار خطا میشم And my mom wasn't a big help. I remember when I gave birth, after in the first 2 weeks she was giving me advices how to breastfeed the baby. And I was really confused and ended up not being able to breastfeed my son. With me and my mother, our experience really clashes. Så egentlig det med å akseptere barna sånn som de er, og sånn som de er forskjellige, det er nok det.